krav etter at Økokrim trekker Transocean-saken. Det sier forsvarer Berit Reiss-Andersen. Advokatteamet har samlet seg for å feire at en 11 år gammel sak er over. Det er selskaper som har brukt enorme ressurser for å forsvare seg. Det er enkeltindivider som har fått år av sine liv ødelagt. I 2014 ble alle frifunnet, men Økokrim anket dommen. De 10 siste årene i deres yrkesliv har vært på en helt annen måte enn det det ville vært uten den anklagen. De har fått ødelagt 10 år av sine liv, og det er lang tid. Det er en systemfeil, og den må angripes med tid. Da må vi møte ham og feire dette skikkelig. Det vil bli...